Hei! Dette er den første av to presentasjoner om vitenskapelig skriving. I denne presentasjonen skal jeg snakke om strukturen i en vitenskapelig tekst, og om sammenhengen innad i en vitenskapelig tekst og mellom tekster. Her er en disposisjon over hva jeg skal komme inn på i denne presentasjonen. Først skal jeg si litt om hva vitenskapelig skriving er, og hva det brukes til. Det kaller vi skrivingens hva og hvorfor. Etterpå skal jeg gå over til hovedbolken, som vi kan kalle den vitenskapelige skrivingens hvordan. Da tar jeg utgangspunkt i begrepet sammenheng, som er sentralt for de aller fleste tekster, men som er særlig karakteristisk ved vitenskapelige tekster. Jeg skal gå inn på sammenheng, både mellom tekster og innad i tekster. I forbindelse med sammenhengen innad i en tekst skal jeg snakke om hvordan en vitenskapelig tekst kan struktureres, hva slags hoveddeler den som oftest består av, og hva som er sammenhengen mellom dem. Alt dette er for å vise hvordan teksten kan bygges opp for å få en rød tråd som den må ha. Å skrive vitenskapelige tekster er et av de viktigste verktøyene vi bruker i forskning, for å bidra i kunnskapsutviklingen på fagfeltet vårt. Vi kan si at kunnskapsutvikling foregår i en form for dialog eller interaksjon i en lang rekke av studier og forskningsresultat som bygger på hverandre. Nye resultat i forskning er alltid basert på tidligere resultat innenfor samme felt. For å bidra i kunnskapsutviklingen, som er poenget med forskningen, må hver forskers bidrag formidles på en gyldig måte. Det gjøres svært ofte skriftlig. I for eksempel vitenskapelige artikler, rapporter, lærebøker, doktorgradsavhandlinger og masteroppgaver. Men også noen muntlige sjangre som konferanseinnlegg er gyldige presentasjonsmåter. Skriftlige tekster derimot når ut til flest lesere. Det er stabile dokument som er lett å dele og få tak i, og de bidrar derfor i stor grad til kunnskapsutviklingen, som bringer faget og også praksisfeltet fremover. Å skrive vitenskapelige tekster er en forventet og gyldig måte å bidra til kunnskapsutvikling på, hvis de tilfredsstiller feltet sine krav til sjanger og innhold og språk. Hvis en forsker ikke formidler resultatene sine på en forventet måte, så kan det føre til at resultatene ikke blir tatt på alvor, ikke blir regnet med, og da har de liten verdi. Vitenskapelig skriving er også et verktøy for læring. Gjennom skriving så kan både studenter og etablerte forskere utvikle sin egen kunnskap, tilegne seg mer fagkunnskap, tilegne seg tenkemåter innenfor faget, lære seg forskningsprosessen og refleksjon. Og gjennom skriving så lærer vi oss også skriveteknikkene. Jeg kommer til å presentere en oppskrift på hvordan teksten kan struktureres. Men det er ikke dermed sagt at det er bare å følge den oppskriften fra start til slutt, og så er teksten ferdig. Vitenskapelig skriving er noe vi må øve på, nettopp gjennom å skrive. Og hvordan ser så vitenskapelige tekster ut? Hvordan skal de skrives? For at tekstene skal være gyldige bidrag innenfor forskningsfeltet, må de skrives ut fra noen krav som gjelder innenfor dette faget. Det er forskjell på å skrive tekster innenfor for eksempel samfunnsvitenskap og medisin og humanistiske fag. Men likevel er det en del fellestrekk for mange fagfelt, blant annet når det gjelder kravet til sammenheng mellom din tekst og andre sine tekster, og til oppbygging av sammenheng innad i teksten. Et helt sentralt kjennetegn på vitenskapelige tekster er at de henger eksplisitt sammen med andre tekster. Både andre vitenskapelige tekster og for eksempel politiske dokument, forskningsstrategier og avisartikler. Eksplisitt sammenheng betyr at det er synlig i teksten hvordan du bygger på andre forskere sine tekster. Som jeg sa i sted, så er din tekst en del av en lang rekke tekster som er i dialog med hverandre, som utvikler kunnskap. Vitenskapelige tekster er her først og fremst synlige ved at vi henviser og refererer til andre forskere og deres ideer og resultat. Jeg kommer til å bruke noen teksteksempler fra en artikkel i både denne presentasjonen og i den neste. Eksempelartikkelen heter «Praksisnær undervisning i legemiddelregning» i arbeidet med å redusere testangst og styrke selvoppfattelse hos sykepleierstudenter. Og den ble publisert i Nordisk tidsskrift for helseforskning i 2014 av tre forfattere. Her er et avsnitt fra den eksempelartikkelen. Det viser hvordan en vitenskapelig tekst kobler seg sammen med andre vitenskapelige tekster ved hjelp av henvisninger og sitat og referanser. Avsnittet har deloverskriften «Selvoppfattelse» og er en del av introduksjonen. Avsnittet handler om hva begrepet selvoppfattelse betyr, og hvordan begrepet er brukt tidligere.
Avsnittet starter med å henvise eksplisitt til en annen forsker, Rosenberg, og hans definisjon av begrepet selvoppfattelse. Definisjonen som er gjengitt her er ordrett den samme som Rosenberg sin, og det er markert med både sitattegn og kursiv. I tillegg har avsnittet kildehenvisninger, noe som er obligatorisk i så godt som alle vitenskapelige tekster. Disse kildene peker til referanselister til slutt i teksten, der leseren får hjelp til å finne ut nøyaktig hvor og når dette er skrevet. Kildene kan ha ulikt format, som oftest er det enten bare et tall, eller så er det som her etternavn og årstall. Du kan snakke med veilederen din om hvordan kildene skal se ut i din masteroppgave. Nå skal jeg gå over til å snakke om sammenhengen innad i en vitenskapelig tekst. For å gjøre det, så viser jeg hvordan en tekst kan struktureres og hva slags element den består av. Hvordan vitenskapelige tekster er strukturert kan variere fra fag til fag, men det er noen elementer som går igjen i svært mange fagfelt. En kjent modell over elementene i en vitenskapelig tekst kalles IMRAD. IMRAD er et akronym for hoveddelene i en vitenskapelig tekst. Introduksjon, metode, resultat og diskusjon. De fleste vitenskapelige tekstene har likevel flere deler enn dette, og dere vil kanskje kjenne igjen elementene sammendrag, eller abstract som står øverst i teksten, og konklusjon og referanseliste til slutt, samt teori, som er en del som ofte står i introduksjonen eller i et eget kapittel etterpå. Jeg omtaler bare de fire delene i IMRAD i denne presentasjonen. Det kan høres litt merkelig ut at jeg deler opp teksten i mindre biter når jeg skal snakke om sammenheng. Men i gjennomgangen av de fire delene så skal jeg komme inn på hvordan de kan kobles sammen med hverandre, slik at hele teksten henger sammen og får en rød tråd. Vi starter fra toppen med introduksjonen. Introduksjonen har sin egen modell og sitt eget akronym. CARS, som står for Create a Research Space. Ifølge den modellen har introduksjonen tre deler. Her har jeg kløpt inn første elementet fra IMRAD-modellen for å minne dere på formen på dette elementet i teksten. Den er bred øverst og smalere nederst. Introduksjonen innsnevres, det vil si den går fra bred til smal, gjennom disse tre stegene i CARS-modellen. Steg 1 er å presentere temaet ditt, eller situasjonen for forskningen din. Hvor befinner vi oss hen? Og hva er det i dette feltet som gjør det verdt å forske på? Det er å vise relevansen i feltet. Hva er det som rører seg? Hva er det som er interessant? Hva er det som er utfordrende? Hva er det som diskuteres? Her bruker du flere referanser til tidligere forskning for å vise relevansen av forskningsfeltet ditt. Helt i starten av teksten kan du skrive generelt, men du må ikke vente for lenge med å begynne å avgrense temaet ditt fra det generelle til det spesifikke. Det er lett å gå i den fella at du skriver om alt du kan, alt som står på pensum, men det er ikke måten å gjøre det på i en vitenskapelig tekst. Du skal skrive om det som er relevant for din avgrensning. Steg 2, å etablere en nisje, presenterer du hvordan avgrensningen du har valgt er plassert i forskningsfeltet. Det kan du gjøre for eksempel ved å stille noen spørsmål til tidligere forskning, eller å vise at det er noe som mangler, at det er behov for å bidra med mer kunnskap. En nisje trenger ikke å være så stor. Det er ikke sånn at vi kun kan forske der det finnes store mangler i forskningen. Det er også en nisje å bygge videre på noe, og gjenta undersøkelser i nye populasjoner, eller å bruke en metode på nye måter. I steg 3, å okkupere nisjen. På slutten av introduksjonen, der skal du vise hvordan du skal møte dette behovet gjennom din forskning. Formulert som et mål, formål, hensikt, problemstilling eller forskningsspørsmål. Vi skal se litt nærmere på dette steget. Her er enda et avsnitt fra eksempelartikkelen. Et hovedtema i den eksempelartikkelen er testangst, det vil si en unormalt sterk angst for eksamener og prøver. I dette avsnittet viser forfatteren hvorfor dette er et relevant tema å forske på. Det er fordi at det fører med seg så mange negative konsekvenser for de studentene som opplever det. Som det står i første linje i dette avsnittet, tekstangst, hemmer læring, fører til dårligere prestasjoner, forsinker studieløpet og gir dårligere karakterer. Her er en måte å etablere feltet og vise relevans, det vil si steg 1 i CARS-modellen. I teksten så viser forfatteren at de befinner seg på et felt der det er en del problem,
og det derfor behov for å finne ut mer om det temaet, slik at problemene kan løses. Etterpå bruker forfatteren en helt eksplisitt formulering for å vise til en mangel på feltet, nemlig «derfor etterlyses det». Her er et tegn på at introduksjonen er over i steg 2 i Karlsmodellen, og etablerer en nisje, eller en mangel eller et behov for noe nytt. Og her i sammenhengen så er det behovet en mer tilrettelagt undervisning for de her studentene. Nå skal vi gå litt nærmere inn på steg 3 i Karlsmodellen, det som i modellen heter å okkupere nisjen. Helt på slutten av introduksjonen skriver du hva det er du skal finne ut i din forskning. Enten formulert som hensikt eller mål eller formål, problemstilling eller forskningsspørsmål. Her representert med det ene av de ordene problemstilling. Problemstillinger har svært viktige funksjoner, både for forskningen og for skrivingen din. Når du vet hva du skal finne ut, så hjelper det deg å organisere hele forskningsprosessen din. Og når det gjelder teksten, som er hovedsaken vår nå, så har problemstillingen en avgjørende betydning for å skape den nødvendige røde tråden. Problemstillingen er utgangspunktet for retningen i det meste av teksten din. Introduksjonen leder frem til problemstillingen. Metoden viser hvordan du har gått frem for å finne svar på problemstillingen. Resultatene er funnene dine som skal gi svar på problemstillingen din. Og diskusjonen handler om hva dine svar på problemstillingen betyr. Den norske skriveforskeren Olga Dyste har trekt fram følgende delfunksjoner som problemstillingen har i skriveprosessen. Den hjelper deg å avgrense teksten. Den hjelper deg å se hva som er relevant og irrelevant i teksten. Vi har så lyst til å skrive om alt vi kan, men vi skal bare skrive om det som er relevant. Det gjør lesingen av faglitteratur mer planmessig, for du kan fortsatt velge å lese det som er relevant for ditt fagfelt, din problemstilling. Problemstillingen gjør det også lettere å disponere oppgaven, nettopp fordi de andre delene er så avhengige av problemstillingen. Problemstillingen gjør det også lettere å trekke en konklusjon, som er et element som vi ikke går nærmere inn på her, men som kan defineres som svaret på problemstillingen. Problemstillingen hjelper også leseren til å lese med teksten din med tanke på det vesentlige. Hvis leseren har det travelt, så kan den lese bare problemstillingen og konklusjonen. Nå skal vi se på en formulering av hensikt med den studien fra eksempelteksten. Her står det: «Å undersøke om undervisning tilpasset sykepleierstudenter med høy testangst kan bidra til lavere testangst i møte med avgjørende tester som fordrer matematikkunnskap, samt identifisere eventuelle endringsfaktorer.» Denne kan se litt lang og komplisert ut, men det hender at problemstillingen blir sånn, blant annet fordi at de ofte inneholder mer enn bare ett spørsmål, sånn som denne, og at de bør være spesifikke. Her spesifiseres det at problemstillingen ikke handler om all slags studenter i alle settinger, men nettopp om sykepleierstudenter, og at det er knyttet til en spesifikk form for test, nemlig tester som krever matematikkunnskap. Og verbene som brukes i denne formuleringen er også typisk: å undersøke og å identifisere. Andre typiske verb kan være å kartlegge, eller å sammenligne, å finne ut eller å øke kunnskapen om. Noen ganger brukes en todelt presentasjon av formålet med en studie. Da omtales gjerne første del som formål, mål eller hensikt, og den er mer overordnet. Og andre del omtales som problemstilling eller forskningsspørsmål, og den kan nettopp være formulert som et spørsmål. Da kan vi gå over til del 2 i Imran, metode. I metoden beskriver du fremgangsmåten i forskningsprosjektet du har gjennomført. Sammenhengen innan i metodedelen kan for eksempel lages ved å beskrive fremgangsmåten i kronologisk rekkefølge. Hva slags data trengte du å samle inn? Hvordan gikk du frem for å samle dem inn? Og hva gjorde du med dataen etterpå? Det vil si analysemetoden. Og her presenterer du i fortid. Målet med metodedelen er å gi leseren nok informasjon til at han eller hun kan gjenta samme undersøkelse. Det kaller vi forskningens transparens eller gjennomsiktighet. Og i metoden skal du vise at fremgangsmåten du har valgt er vitenskapelig gyldig, og at den er relevant for å svare på problemstillingen din. Som jeg nettopp sa, så er problemstillingen avgjørende for å skape sammenheng i teksten.
Metoden henger sammen med problemstillingen, gjennom at du bare presenterer fremgangsmåten som er logisk og relevant og dekkende for den problemstillingen du nettopp har presentert. Hvis du har flere forskningsspørsmål eller problemstillinger, så må du vise hvordan du gikk fram for å svare på alle. I Imran så ser du at metode er like smal som den smaleste delen av introduksjonen. Det betyr at du må holde deg først og fremst til de fremgangsmåtene du har brukt, og ikke redegjøre generelt for alt du vet om disse metodene. Del 3 av Imran-modellen er resultatene. Her presenterer du funnene dine, som er svarene på problemstillinger eller forskningsspørsmålene dine, som du fant ved hjelp av fremgangsmåten som du presenterte i metoden. I resultatdelen bruker vi ofte tabeller og figurer for å presentere resultatene av analyser og målinger. Innenfor medisin og helsevitenskap så presenteres resultatene for seg, uten noen form for vurderinger, for de kommer i diskusjon. Det bør ikke komme noen overraskelser i resultatdelen. Du bør for eksempel ikke presentere resultat som du har fått fra andre fremgangsmåter enn dem du presenterte i metoden. I noen fagfelt så er diskusjon og resultat slått sammen, men i tekster innenfor medisin og helsevitenskap så er som oftest resultat og diskusjon to ulike deler av teksten. Da skapes sammenhengen innad i resultatdelen ved at du viser funnene av det du har analysert. Enten det er kvantitative målinger av funksjonsnivå, blodtrykk eller vektendring, eller kategorier du har funnet ved hjelp av kvalitative analyser av intervju eller dokument. Siste del i Imran-diskusjonen kan innledes med å oppsummere hovedresultatene. Deretter skal resultatene dine diskuteres, og dermed henger diskusjonen sammen med resultatet. Å diskutere funn gjør du ved å vurdere det du har funnet sammenlignet med tidligere forskning som ligner. Fant du det samme, eller fant du noe annet, og hvorfor ble det sånn? Som dere ser, så blir den nederste delen av Imran-figuren bredere igjen. Og det indikerer at mot slutten av diskusjonen, så kan du for eksempel trekke inn hva slags implikasjoner funnene dine kan få. Hva kan de brukes til? Og hva slags nye forskningsspørsmål eller metoder kan være relevant i videre forskning på dette feltet? Diskusjonen henger tett sammen med introduksjonen, og ikke bare med problemstillinger, som var så sentral for sammenhengen mellom introduksjon og metode og resultat, men med hele introduksjonen. Det er det fagfeltet som du skrev om i introduksjonen, som du skal bruke til å vurdere funnene dine i diskusjonen. Du kan komme tilbake til noen av de samme kildene i introduksjonen og diskusjonen, eller du kan trekke inn nye kilder. Diskusjonen og metoden henger dessuten sammen på følgende måte. I diskusjonsdelen bør du vurdere de metodiske valgene dine. I metodedelen så kan du begrunne noen av valgene du tok, men det er i diskusjonen du skal vurdere hva slags betydning de fikk for resultatene dine. Såkalte styrker og svakheter. Hva har skjedd om du har tatt noen andre valg? Dette er en nok så stor del av diskusjonen i masteroppgaver på mange felt. Her er et avsnitt fra diskusjonen i eksempelartikkelen, som handler om testangst og selvoppfattelse. Begge de to begrepene ble presentert i introduksjonen, og forfatterne tar dem opp igjen i diskusjonen. Denne gangen i sammenheng både med tidligere forskning og med egne funn, som viste seg å ikke være helt i samsvar med hva de kunne forvente. I de to første linjene skriver forfatteren at sammenhengen mellom selvoppfattelse og testangst er lite utforsket. Etterpå viser de hvilke resultat som finnes, og hva de kan bety for temaet i akkurat denne studien med formuleringen «En skulle derfor anta», en formulering som vi kan finne i diskusjonsdelen. Det er helt i orden å anta noe i diskusjonen så lenge det er faglig begrunnet. Etterpå viser de hvordan funnene i deres studie er annerledes ved hjelp av formuleringer. Imidlertid er ikke dette tilfellet i denne sammenhengen. Noe som kanskje kunne vært presisert enda tydeligere ved å skrive «Imidlertid er ikke dette tilfellet i vår studie», for eksempel. Og etter at de har skrevet at deres resultat ikke var som man kunne forvente ut fra tidligere forskning, så forklarer de hvorfor ved hjelp av formuleringer. Noe som kan tilskrives. Her var noen få eksempler på fraser som kan brukes når du diskuterer funnene dine. Let gjerne etter flere sånne fraser i andre tekster og la deg inspirere. Avslutningsvis vil jeg gjenta noen av poengene for denne presentasjonen.
Å skrive vitenskapelige tekster å bidra til kunnskapsutvikling på fagfeltet vårt. Og da bør de være skrevet på en gyldig, forventet måte. Et karakteristisk trekk ved vitenskapelige tekster at de henger eksplisitt sammen med andre vitenskapelige tekster. Noe vi ser spesielt i referanser, siteringer og kildehenvisninger. IMRAD en måte å strukturere teksten på, som blir opplevd som gyldig og forventet innenfor mange fagfelt. Husk at den bare dekker fire hoveddeler, og at sammendrag, konklusjon og referanseliste også hører med. Elementene i IMRAD må kobles tydelig sammen for at teksten skal få en rød tråd. Og her har problemstillingen en særlig viktig betydning. Husk også at diskusjonen må henge sammen med alle de andre delene av teksten. Da ønsker jeg dere lykke til med skrivearbeidet.